Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, for i dag så er vi tilbake på det fantastiske serveren hvor alle Minecraft-spillere spiller Bedwars, nemlig PvP Heroes. For det som mangler på serveren her nå, det er da et julemap, et spesielt julemap som passer perfekt inn til denne fantastiske julelobbyen som de har stelt i stand til oss som ønsker å lage underholdning og spille på serveren. Derfor så har de laget en pakke her nå som dere sikkert ser her. De har laget en pakke inn på lobbyen, og inni den pakka der så er det nemlig et Bedwars-map, så det er sikkert det mappet her som er da selve gaven som PvP Heroes har gitt til oss. Så da skal vi se, her har vi også noen seere her også. De ønsker sikkert å spille med oss. Skal vi se her nå om det er noen som er åpen. Her har vi en map. Oi, i alle dager. Det er bedre med en storm, men nå har jeg bare fått en gang. Ok, da skal vi fantasy. Skal vi se, fantasy 6 her i chatten. Så vil de sikkert de fleste joine nå. Wow, og der er vi inn i matchmøtet på selve fantasy. De har sluppet et fantastisk, fint og stilig map. Det må jeg ærlig innrømme. Men helt ærlig, PvP Heroes, det her er ikke noe julemap, altså. Dere steller installen en fantastisk fin, utrolig flott og fremragende julehobby, men ikke den her altså. Jeg mener lobby, ikke hobby. Det begynner å bli synd for meg, vet du. Ok, men da, kjære gode gamle ørn, du som står her oppe og selger meg ting hele tiden, nesten en sånn drug dealer, for å si det sånn. Du selger meg masse rart, men jeg skal ha mat, jeg skal ha blokka, jeg skal komme over til andre lager, jeg skal knuse dem. Og det, min kjære venn, din kjære, hva heter du? Du vet sikkert noe, hva heter du? Item Trader, dette er Alex. Ok, vi må kalle han her nå, bare helt fantastisk, helt unikt og ordinært navn. Vet du, folkens? Jeg tror vi har det. Bjørnulf. Nei. Kåre. Nei. Alexandra. Nei, det er rett navnet. Han skal hete det fantastiske navnet som Frederico El Fantastico. Der har vi det. Frederico El Fantastico. Muy bien, vi kommer her i. Ok, vet du, det er viktig å ha det artig med seg selv, altså. Det er superviktig. Skal vi se om alle plasser kiste her med en. Oh, Jesus Christ. Se her, ja. Vi har jo steike og fytti kellen, han bryr seg han. Vi forventer at han skal komme opp der. Skjer det som om han har en heis, eller? Nei, det gjør ikke. Han har ikke noe heis her. Skal vi se her nå. Vi kjøper en bue raskt, fort og gærlig. Kjøper også fantastisk flott med dårlig lærarmor. Hvem er som i svarte seg bruker jeg det på? Ok, nei, greit. Det er akseptabelt. Vi skulle egentlig ha en iron, men det gikk jo for å ha en gull. For jeg, altså, trenger jo egentlig ikke en armor heller, for det kommer ikke til å fighte noe mye. Det, hvorfor gjør jeg det her? Jeg er jo så jævlig dårlig spiller her også. Men vi skal ta oss sverd, kjøpe oss sverd. Vi skal ta og kjøpe oss en iron pickaxe. Jeg aner ikke hvorfor. Det er jo sånn jeg er født da, sånn jeg er laget. Der, de går opp og de går ned, vet du hva jeg gjør da? Da gjør jeg bare sånn her, ja. Jeg får være litt mer sånn unike typen her som heller tar og går rett frem i stedet for å gå opp i høyene og bare tulle på og leke profesjonell, vet du. Hallo liksom, hvem vil lure? Jeg kan ikke så leke profesjonell her, vet du. Jeg er kanskje de største noobsa på hele PvP Heroes. Hallo liksom, hallo i løken. Skal vi se her nå, vi er jo faktisk utrolig nær folkene her også. Blå laget, vi er ekstremt nær. Og det som jeg har gjort, så de plukket meg rett over, jeg. Ok, skal vi se, oi, fytt ikke alle, da sjekker jeg her da, det er bare bedre med bue jo, å herregud, ok. Ok, greit, jeg kjører ikke her, steik, jeg var sånn Rambo, kom igjen da, skytte da, kom igjen da. Kom igjen da, kjør på, nesten, litt høyere kompis, litt høyere, da var jeg ikke engang høyde på heller. Jeg kan ikke måle med meg, vet du. Altså, leveren denne profesjonalitet som jeg leverer her nå, det går ikke an, vet du. Går ikke. Ok, vet du, vi lager oss et fantastisk fint sommerhus. Her, folkens, her skal vi ta og slå opp sommerhuset vårt. Dette er Casa di Nordavind. Dette er da Casa di Nordavind. Dette er da, svarteste, det regner jo å spille der. Fytti kattene!
regner spillere på Pippi Rose. Det har jeg aldri trodd. Det regner for spillere. Tittei, bare kom her. Bare kom til Fredrik. Dere bygger dere oppover, og så må dere ned igjen. Men jeg vet du, bygger meg rett frem, vet du. Se her, vet du. Det er jo den smarte metoden. Smarte metoden, vet du. Det er jo å bygge seg rett frem. Jeg skal leke profesjonen og gå opp i toppen. Vi må la en liten shot, rett og slett. Vi gjør om slottet vårt til et hus, folkens. Så vet du, slottet vårt. Nei, vi gjør om huset til et slott, mener jeg. Ok, her er det inngang igjen. Vi fortsetter å gå fremover. Blokker til fremover. Skal vi ha 3, 5, der. Og nå hører jeg, vet du. Ikke kom nær slottet mitt. Ha deg unna. Ha deg unna, ditt dyre. Ha deg vekk, ditt spøkels. Dette skjøt, vet du. Dette går ikke bra. Bare gå vekk. Ha deg unna. Der er Nordavind killen, I'm come ready, åh. Hørte som litt med sånn, I'm the kishkebab. Der vet du, vi er sånn her. Ja, ok, vi har kommet oss litt over. Oi, nei, du. Åh, slutt. Fitt i katt, jeg står det. Fitt, flata, jeg står det. Dette går overhovedet ikke bra. Jeg står det. Det er det jeg sier, jeg trenger ikke noe armor, vet du. Jeg trenger ikke det. Åh, jeg er jo så lindig uansett, det. Let's go. Kom igjen nå. Nå skal ikke vi gi oss. I det hele tatt. Kom igjen nå, PC på. Der da, kom igjen, blokk oss litt opp, min kompis. Blokk oss litt opp. Du får ikke lov til det der, vet du. Du får ikke lov lenger, brorsan. For nå kommer Nordavind med stormen sin. Og hør dere pilene der. Fjum, au, au, u, au, fjum. De sier nå, rød bass, rød kiss. Kom igjen da, rød kiss. Kom igjen nå, skyt han ned. Du må være liksom min back, liksom. Du må liksom være høyrehånda min. Du må være wingman min, kompis. Og du må ta ned folkene. Du må bare få ham ned etter hvert. Skal vi se, hva skal vi gjøre? Der kjenner en rød ned. 4, 3, 2, 1. Ok, du blir... Åh, ja, yes! Nei! La meg få lov til å slå... Vær så snill, la meg få slå ham da. Åh, fy til katta. Åh, steker vi kan ta ham med. Vi kan ta ham med så bra. Vi kunne bare smekke ham rett ned og rett ut. Dette kunne vært sånn legendarisk som overhovedet er mulig. Dette kunne ha gått strålende. Jeg kunne ha gått så jævlig bra. Og der, vet du, da er vi tilbake på, skulle du si, hjemmebanen. Men det skal gå veldig fint. Nå er tre blåene, de er vekk dem. Jeg tror de er så veldig fokusert på den her skatten deres, eller senga deres, eller hva man kaller det. Jeg tror det skal gå fint, da. Altså, han står der på luret, så jeg tror han er lur og kan gjemme seg, vet du. Men det går ikke, vet du. Selvfølgelig ikke, alle kompis. Du er, du vet du. Han der er jeg godt kjent med. Skal jeg nå hoppe ned, eller hva skal jeg gjøre? Skal jeg hoppe ned, eller hva er det som er liksom på det stuntet mitt? Er det røden som skal komme bak meg, liksom være min backup? Der da. Eneste du gjør det, bare push meg fremover. Det går helt fint. Jeg må prøve å slå av det på en vis. Der, vet du. Sånn, der, sånn. Åh, nydelig. Senga min er min. Ja da, vi tok senga. Ja, nei, jo, nei. Hvor var senga? Hva skjedde med... What the shit? Hva skjedde med senga? Jeg trodde jeg hoppet rett ned på senga. Den var sikkert rett tatt med. Åh, det er nærmere. Det er jeg så nærme. Ok, men er det liksom når man skal hoppe ned og prøve å skyte ned, eller? Er det sånn? Skal jeg bare prøve å lure deg litt annet? Sånn, au! Ok, det her fungerte jo ikke, da. Du får bare komme og prøve å ta meg. Du får bare komme. Åh, nei. Du får bare skyte meg. Nei! Åh, jeg snar meg! Har slitt liv igjen! Kan jeg gå rundt dem? Kan Nordavind gå rundt dem? Ja! Kan gå rundt! Ja! Ja, det er så bra! Det er så jævlig bra! Men jeg svarte at det fungerer jo. Blant annet har fått så ta ut i røde laget. Det går jo bare rett på. Altså, hallo, må tenke litt mer strategisk, litt mer smart der. Skal vi se. Konradio, eller hva det er? FM-radio. Der da. Der er vi god, kompis. Der er vi god, vet du. Der er vi fantastisk god. Traffet meg en gang heller. Skal vi se. Oi, nei, da denne. Der overlever vi, overlever den her. Ah, vi klarer å skjønne litt i hvert fall, men den rød kom etter dem. Skal vi se om røden kan ta i hvert fall en av dem ned. Skal vi se. Nei, det kan den ikke. Åh, det er så nærmere også. I hvert fall en av dem her skal være ned også, når han kommer bakfra. Når to, begge blåene kommer etter meg. Da forventer jeg for at en spiller skal være ned, altså. Da har du overtaket, og da skal i hvert fall en være ned. Men det går fint, du skal klare å ta med uansett. Det går, de skal ikke få lov til å klare å ta oss, men det går ikke. Jeg får ikke lov. Skal vi se, du får bare prøve. Du får bare ta og gjøre det. Jeg skal prøve å få gjøre sånn her. Der, altså, går du tilbake. Ja, det tror jeg er lurt. Jeg tror nok jeg kjenner igjen dine strategier, altså. Å stå over og beskytte oss ned, med i hvert fall med bue eller med fiskestang.
Selvfølgelig. PvP handler jo om bue og fiskestand, og vet du, det ikke mer combat og sverd. Skit i det. Få i void. Det det handler om, vet du. Sånn. Kan jeg komme bak nå? Der da, nå. Sånn. Herlig. Nei. Slutt da. Hva dere der for noe? Han klarer ikke å komme seg videre eller annet, men hva dere der for noe? Hva i svarteste dere der for noe? Vet du? Nei. Det der kanskje det mest feigeste jeg noen gang har skjedd. Det der kanskje det mest feigeste jeg har skjedd. Det fungerer da, selvfølgelig gjør det det, men det der seriøst det feigeste skjedd, altså. Nei, det er moro da, jeg skal ha det, altså. Det er veldig moro, skal ha det. Det er kjempemoro, men jeg skal se, han skal nyte det sekundet nå, han detter ned og dør. Hva vil skje da? Kom igjen, kompis, jeg skal ta og nyte det her i litt cinematic. Du får ikke lov til å bokke deg opp, nei, slutt da, Får ikke lov til det, ass. Ikke si han klarer å overleve det her, klarer ikke, vet du. Nei, snakkes da. GG må jeg virkelig si. Yes da, vi vant. Så herlig. Det er bra. GG, sier jeg bare. Det der var virkelig artig, ass. Det der var superartig. Samtidig tusen takk for å stå på videoen her. Hvis du ikke vil, så ta gjerne og legge en tommel opp. Det er stor pris på, ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner, så får du ha en fantastisk fin jul videre. Og en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i overimorgen med en ny video. Og i 2017 så kommer det fantastiske, bra nyheter. Så noe bare må glede dere. Eller vilt det. Så da, så jeg bare ha det bra nok en gang. Så snakkes vi. Ha det bra, kompis.